nytte av historien om badekaret til Pelle. Ikke bad i badekaret til Pelle. Hvorfor ikke spør du? Vel, la meg fortelle. Badekaret er en ren dødsfelle. Hold deg unna badekaret til Pelle. Og bade i det er en voldsom risk, fordi det er fullt av livsfarlig fisk. I badekaret er det en hai og en piraja og en ninjafisk som sier haja. En fisk gir deg store stikkpiller mens en annen setter på deg alt for sterke briller. En av kniven dolker deg gjentatte ganger mens en annen synger på DDE-sanger. En fisk lukter 50 år i bussjåføren og leser høyt fra gamle Se og Hør. Badekaret til Pelle er ikke for fyser, det er fullt av syke drapslystne hyser. Badevannet er kaldt, det kan hende du fryser. Nei, dette badekaret er ikke for fyser. Fisk som vil ete og torturere deg med imitasjoner av Christian Valen, guffa meg. I tillegg er badevannet ganske teit. Det er lettmelk fra 1995 og Cola Light, samt en anelse sennep, majones og bæsj. Dressing også, ja, en dash. Bensin, tis, kaffe, tomatjus og tran. Råtne egg, råtten kål og råtten banan. Badevann er nok en smule elendig, kanskje en anelse mer enn nødvendig. Badekaret til Pelle og baby, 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 badekaret til Pelle, badekaret til Pelle. Krokodillen i karet er ganske diger, og på den står det en løve og en tiger. Ved siden av knaggen til badekåpen står en serie moder med automatvåpen. Dusjen er en giftig gildsinslange, under karet er det bomber store og mange. Men jeg har enda ikke sagt hva det verste er, når de vasker under tøyet sitt der.